Kapittel 13. Vi lager gullmynter. Han er mesteren min, og jeg er håndlangeren hans. Jeg går i myntverkstedet i den rare munkekappa. Buksene mine og skjorta mi har han lagt til side oppe på soverommet sitt. Jeg kan ikke flykte fra ham. I en hel time forteller han meg om myntmakerkunsten. Jeg har 1000 spørsmål å stille. Og til slutt forstår jeg alt. Jeg vet hvordan de lagde gullmynter før i tida. Og jeg har forstått hvilken smart oppfinnelse Becker har gjort for å kunne lage gode kopier av alle slags gullmynter. Han må faktisk være verdens beste myntmaker. Han begynner å bli ordentlig trøtt nå. Stadig mer lutrygget blir han. Det er som han forsvinner i den svarte genseren sin. Han er grå i ansiktet, og øynene er i ferd med å gli igjen. Nå har han drukket opp alle ølflaskene, bortsett fra den siste, som han har veltet. Jeg må gå og legge meg, sier han til slutt.